Denne tyske lungen vokste opp med ekorn. Denne tyske lungen vokste opp med maur. Og denne gutten vokste opp med noe gress. Gress! Ja, sa jeg gress? Bra nok, eller skulle jeg skrike enda mer? Vel, jeg sier det på tre forskjellige måter, tekniker Brynildsen, så kan de selv velge. Gress! Så får de bare stifte inn den som passer, Brynildsen. Tilgjengelige frinsegårdene. Mikkelsen tar her den såkalte ulvegutten med seg bak huset for å bli bedre kjent. I en opplevelse som ikke blir sett av noen, unntatt noe gress. Gress! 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 Takk, det greise! Nå var deres lumpende vurdering så flett år. Jeg synes ikke de burde valgt ordet gress. Det ligger ikke for dem. Det er feil ordvalg. De burde valgt ordet knipe, knast eller vagle. Dessuten sa de det alt for lavt. De skulle sagt gress. Meget høyere. Slik. Gress! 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 Spissere! Gress! Gress! Men det er videre. Ja, jeg er videre. Jeg har aldri blitt så glad noen gang når jeg hørte den meldingen, da jeg gikk fullstendig bananas der inne. Viste følelser som brøt alle konvensjoner innenfor fjernsyn. Men det er derfor dette programmet er såpass populært. Folk viser følelser. Så nå må jeg roe meg litt ned. Sånn, nå har jeg roet meg ned. Vel, vel hjem. Takk for meg.